Gratulerer. Takk. Du har blitt stemt fram som årets spiller i England av dine kollegaer. Hva betyr det at spillerne selv har stemt fram deg som årets spiller? Nei, det er selvfølgelig litt mer spesielt enn normalt at spillere stemmer deg fram. Det betyr at du gjør noe rett, og det betyr at i andre sine øyne, altså der du konkurrerer mot, at du gjør noe rett, så selvfølgelig er det litt ekstra spesielt. Martin Ødegaard, Frida Monum og Gure Reiten er også nominert til årets spiller. Hva tenker du om den posisjonen dere som nordmenn har skapt dere i engelsk fotball? Er ganske spesiell? Ja, jeg egentlig så har nordmenn og norske spillere vært ganske populære. Alt i Premier League, fra du ser tilbake med foreldrene våre også, så det gjelder å fortsette på det og bygge videre på det. Du ser det er fullt av nordmenn som spilte i Premier League og gjort det bra. Så selvfølgelig er det litt mer spesielt for en nordmenn å gjøre det bra i Premier League, så det er det vi, liksom, det er det vi ser mest på i Norge, og det er det vi følger mest med på. Så jeg liker det, og jeg storkoser meg, og selvfølgelig er jeg stolt. Så du har en far som er en del av den Premier League-historien også. Hva har det betydd at han har vært en del av det? Og så i dag, det å kunne feire med venner og støttespillere er en ganske jev pris. Ja, selvfølgelig er det spesielt, og det er jo ekstra kult at han har spilt i Premier League, og han vet hvordan det er, og fortelt meg historier og ting og tang om når han spilte, så selvfølgelig er det spesielt, og vi koser oss, vi jobber hardt, og vi er stolte over det vi har oppnådd så langt, og vi er klar for å fortsette på den pathen videre i karrieren. Du er født i England etter en sesong, gjennom The Treble, gjennom flere årets spillerkåringer, så har du bokstavlig talt skrevet deg inn i engelsk fotballhistorie med gullbokstaver. Hvordan opplever du det? Klarer du å kjenne på en måte den kjenslen? Ja, nei, jeg tror ikke jeg klarer det helt, siden når du er inne i det selv, så tror jeg du klarer ikke helt å forstå det, siden det er såpass fokusert, og du tenker på neste kamp. Altså nå ser jeg på lørdag. Jeg spilte kamp for 2 dager siden, og 3 dager siden, eller 2 blir det vel, siden jeg. Og det er kamper hele veien. Du må fokusere på andre ting, så det er litt vanskelig. Jeg tror når jeg legger opp, så tror jeg kommer til å se tilbake på det, og da tror jeg kommer til å kjenne enda mer på det. Men selvfølgelig er jeg stolt. Jeg kjenner på en stolte følelse. Det er ikke det jeg sier, men jeg tror det kommer skikkelig til å gå opp for meg. Når jeg legger opp og ser tilbake på karrieren, det er da jeg tror du skikkelig kommer til å kjenne det. Ja, for hvis du tar deg helt tilbake fra utallige timer i Jærhallen til Alaksby som 15-åring på Bryne, nå spiller du ditt fjerde fotballland. Når på den veien forstod du at du hadde noe spesielt, og du kanskje hadde mulighet til å nå helt til topps der du er nå? At jeg hadde noe spesielt, det merket jeg tidlig når jeg spilte for Bryne, gutta, jeg vet ikke om det var 11, 12, 13, så merket jeg at jeg hadde noe spesielt med fotball, men selvfølgelig at det skulle gå så langt og så bra, det er ingen som... Overrasket? Ingen som, ja, litt. Selvfølgelig, dette er vår største drømme nå, når jeg merket steg og jeg tok det. Når jeg begynte å levere i Molde, når jeg begynte å levere i Salzburg og Dortmund, så kjente jeg at dette her kan gå på en veldig bra vei nå. Så jeg merker det egentlig litt sånn i hver klubb, bare enda sterkere, om du kan si det på den måten. Og hvis vi ser videre nå, helt avslutningsvis, hvordan oppbevarer du den sulten etter nye utfordringer? Nei, for meg det er ikke noe problem med vinne treble. Det er motivasjonen i hovedet mitt å vinne. Denne her er bare motivasjon for meg, så jeg ser bare positivt på det, og jeg gleder meg til en ny sesong. Skal prøve å gjøre mitt beste for å gjøre det samme som jeg gjorde i fjor, og formelig bedre. Og jakte etter nye ting, selvfølgelig. Folk begynner å kjenne til meg nå i England, og kommer de her alt de vil for å ødelegge og prøve å gjøre meg dårligst mulig når jeg spiller mot andre, selvfølgelig. Så det gjelder å være enda mer påskrudd, det gjelder å bli en enda bedre versjon av seg selv, og prøve å levere på et enda høyere nivå. Takk, og gratulerer igjen.